Takk, da setter vi bare i gang. Så det altså avrundingen av denne gjennomgangen av systemet, og nå det litt mindre teori og litt mer praktisk. Jeg skal rett og slett bare ta dere på en liten tur gjennom det såkalte beskrivelsessystemet, som vi har som et hjelpemiddel til å kunne beskrive alt mulig som ikke fanges opp av typesystemet. Og det ganske mye. Så dette jo typesystemet vårt, når vi bruker denne metoden som vi har snakket om til å definere hovedtyper og grunntyper, så ender vi opp med 116 hovedtyper og 926 grunntyper. Men det jo fortsatt massevis av variasjon igjen som ikke fanget opp. Dette jo da bare variasjon i artssammensetning som uttrykker variasjon langs de viktigste lokale komplekse miljøvariablene. Alt annet det jo fortsatt ubeskrevet. Og alt annet det kan vi jo da sortere på ulike kilder til variasjon, og her har vi da disse 10 kildene til variasjon som gir opphav til hver sin kategori i det såkalte beskrivelsessystemet. Og da det noe med grønt her, 0 lokal naturvariasjon. Ja, det jo da all den variasjonen som betinget av lokale komplekse miljøvariabler som ikke forklarte nok variasjon i artssammensetning til å gi opphav til typer. De må vi jo heller ikke glemme. Det var jo 9 stykker når vi snakket om skogsmarks hovedtypen, som da ikke ga opphav til egne typer, men som vi nå likevel ønsker å kunne bruke til å beskrive at ja, vi har den rasmarksskogen. Den påvirket av rasmark, og da må vi ha med oss lokale komplekse miljøvariabler her også. Over den røde streken så det da abiotisk variasjon av ymse slag. Under streken så det da miljøvariasjon, men miljøvariasjon som da uttrykker variasjon i artssammensetning. Så det da både arter og miljø på en gang. Vi skal nå se på litt forskjellige, vi skal ta en runde gjennom her. Først veldig kort, og så skal vi se på litt mer i dybden noen av disse kategoriene. Så N1 inneholder da variabler for å kunne beskrive artssammensetningen direkte, ikke bare gjennom typer og sånn, men vi har variabler for å kunne beskrive mengden av hver enkelt art i hver enkelt naturtype polygon som vi avgrenser. For eksempel rødlistarter og sånn. Vi kan beskrive hvilke treslag som dominerer, det jo ikke fanget opp i typeinndelingen. Vi har bare de 20 typene, grunntypene innen skogsmark, men det sier jo ingenting om det en granskog eller en hastelskog. Sånn som her. Så det må vi ha variabler til å beskrive, og det hører hjemme i kategori artssammensetning. Naturgitte objekter. Disse 20 typene sier ingenting om det mye eller lite dødved. Det et eksempel på naturgitte objekter som finnes der, og som kan telles og beskrives. Vi har en kirkegård. Det jo da en naturtype av typen plener og parker. Men det kan stå en stavkirke der, og den har vi jo ikke noen variabel, det har vi jo ikke noen type for å beskrive. Så den må vi ha noen variabler for å kunne beskrive. Og sånn kan vi fortsette. Og landformer en egen kategori, og forskjellige typer av hydromorfologiske myrtyper. Her har vi da variabler for å beskrive. Her bare noen eksempler på ymse landformer. Kalktuff fra Svalbard. Gjettegryte, oppdaget under laging av en vei. Så plutselig så var det en gjettegryte under der, gitt. En stor gjettegryte. Pingo har kanskje ikke så mange hørt om, men det en frossen kilde. Den kjempestor, dette tatt fra fly. Finnes bare på Svalbard. Holder på å svelte en landform som, den lagd av is, så den truet av klimaendringer. Jordpyramide finnes noen få steder. Norge har noen få av disse her. Fantastisk morsomme landformer som dannes under helt spesielle forhold. Denne fra Nord-Gudbrandsdalen. Ja, det var landformer. Nå skal jeg si litt mer om mange av de andre etterpå, men jeg skal si litt om regional variasjon. For regional miljøvariasjon, altså klimavariasjon, fanges jo heller ikke opp. Så vi kan godt ha en blåbærskog som type blåbærskog, grunntype av skogsmark. Og den kan jo finnes på Østlandet, dominert av gran. Den kan finnes på Vestlandet, dominert av bjørk. Og for å kunne beskrive disse forskjellene som skyldes klima, så må vi ha disse regionale miljøvariablene.
Og det bioklimatiske zoner, som da en inndeling fra det som varmt til det som kaldt, altså det som langt sør eller lavt over havet, til det som høyt over havet og langt mot nord. Og så har vi det tilsvarende fra vest til øst, som har med fuktigheten i klimaet å gjøre, som vi kaller oseanitet. Fra det oseaniske i vest og til det kontinentale i øst. Ikke helt i vest, for det mest oseaniske, det ikke helt ut på kysten, det noen mil lenger inne. Det da det aller fuktigst. Der det regner aller mest, hvor den fuktige havlufta blir presset opp av fjellene, begynner å regne, og så regner det fryktelig mye, og så regner det egentlig dobbelt så mye som det gjør helt ut på kysten. Så det aller mest oseaniske, det definert på grunnlag av fuktighet, det ligger litt inne i landet. Men det aller tørreste innerst øverst i dalene. Det aller tørreste innerst i fjordene på Svalbard. Der det veldig mye mer kontinentalt enn det her på fastlandet. Så alt dette bruker vi disse regionale miljøvariablene til å beskrive. Så har vi jo dette som vi kaller for tilstandsvariasjon. Og det jo da for å kunne beskrive endring i miljøforholdene over kort tid. For eksempel den raske suksesjonen i seminaturlig jordbruksmark fra bonden ikke slår lenger og til blir skog igjen gjennom disse trinnene her. Og da har vi en variabel da, som vi kan bruke til å beskrive hvilket av disse gjenvekstsuksesjonstrinnene vi i. Og til slutt så blir det en strek her, og da har vi fått noe som vi kaller for ettersuksesjonsstadium, og det da en skogsmark. Da skal den ikke ha noen egenskaper lenger som knytter seg til eller observerbare egenskaper som forteller noen ting om hva det var. Den skal da ikke være forskjellig fra annen skogsmark i området som har en annen historie. Og disse tilstandsvariablene kjempeviktige for å kunne beskrive endringen i naturen, og naturen endrer seg noe helt vanvittig. Ikke minst da på grunn av det mennesket gjør. For eksempel da at måten jordbruket drives på i dag helt annerledes enn det var for bare 50-100 år siden. Og det preger landskapet nesten overalt. Og det må vi kunne beskrive ved hjelp av for eksempel da sånne gjenvekstsuksesjonsvariabler. Skal vi kikke litt nærmere på noen av disse kategoriene, skal vi begynne med artssammensetning. Og da kan vi beskrive mengden av hver enkelt art. Med serie variabler. Vi kan beskrive hvor stor mengde det samlet av arter i en artsgruppe, for eksempel bartrær. Og vi kan beskrive hvor stor den relative mengden av arter eller artsgrupper, for eksempel hvor stor andel av tresjiktet det som utgjøres av bartrær. Det da relativ delartsgruppesammensetning. Nå det fryktelig mye sånn ulyd her. Har det vært det tidligere? Sånn klikking og sånn. Jeg vet ikke hva det kommer av. En skrue på den der, stram. Jeg kan ikke helt se noe som helst. Ok, da får vi prøve å leve med det. Ellers så kommer ikke stemmen med på. Det bedre nå? Hører dere meg nå? Ok, da prøver vi det sånn i stedet. Ja, så vi kan altså ta ulike elementer i artssammensetningen, og så kan har vi masse variabler som kan brukes til å beskrive disse forskjellige artssammensetningsrelaterte egenskapene. Ja, dette har jeg da sagt, og så kan vi jo si hva som dominerer. For eksempel, hvilke treslag det som dominerer? Det vil jo da være uttrykk for en dominansutforming. For eksempel da grandominert da et uttrykk for at her den relative mengden av gran i tresjiktet så stor. Men alt dette her det jo da definisjoner av, ikke sant? Det jo det som enn igjen. Definisjoner av en masse variabler, og variabler som skal kunne brukes til å beskrive forskjellige ting som det da forhåpentligvis interesse for å kunne beskrive. Og jeg har noen eksempler her nå, og nå vi så langt på overtid at jeg lar disse eksemplene bare få lov til å gå. Det eksempler bare på variabler som vi kan bruke til å beskrive disse forskjellige tingene, enten det nå mengden av en enkel art, da begynner variabelen med AE, eller mengden av en artsgruppe, da begynner det med AG, eller den relative mengden av en artsgruppe innenfor en total, for eksempel da mengden av bartrær innenfor en skogsmark, 1AR et eller annet, og så kan man gå i så mye detalj man vil om alt dette, og så det da eksempler for hvordan man kommer fram til verdiene for disse variablene ved hjelp av standardiserte måleskalaer.
Og det sånn det Og de som har bruk for det, kommer til å finne greit ut av det her. Punkt 2 i denne oversikten over kilder til variasjon, det geologisk sammensetning. Og der har vi 5 grupper, så vi kan beskrive bergarter og mineraler og fossiler og jordsmonn og jordarter. Så her det masse variabler som kan brukes til å si at ja, i denne skogsmarka her, den da på løsmasser av sånn og sånn type da. Og den har et jordsmonn som da et fossolprofil, ikke sant? Sånne ting kan vi da beskrive ved hjelp av de variablene. Landformer har vi snakket litt om, jeg skal snakke litt mer om det. Og en av grunnene til at vi så opptatt av landformer jo det at naturvariasjon jo i aller høyeste grad ikke bare arter og miljøvariabler. Det i aller høyeste grad også geologi og ikke minst da geomorfologi. Altså den utformingen av landoverflata. Så i NIN3 så kommer det til å bli et mye større fokus på geomorfologien og landformene. Mye større fokus på det. Vi kommer til å ha mange typesystemer i tillegg til de natursystem-typesystemene og sånn. Det skal jeg snakke mer om i morgen. Men allerede her i NIN2 så har vi landformer. Vi har en beskrivelse av det 100 landformenheter som fordelt på 14 grupper, avhengig av hvilke geologiske prosesser som årsak til at vi har fått disse landformene. Skal jeg bare vise noen eksempler på avsetningsformer knyttet til breer en gruppe. Og hva får vi da? Jo, da kan vi få for eksempel en flyttblokk som ligger i midten der. Eller vi kan få en dødisgrop hvor det har ligget en kjempesvær isklump gjemt under noe morene-materiale. Når isen trakk seg tilbake, så smelter den isklumpen. Og da når isen borte og isklumpen smelter, så blir det en grop der. Der hvor det var en svær isklump. Og det kan vi se mange steder som svære sånne groper i terrenget, som vi kaller dødisgroper. Og så har vi erosjonsformer knyttet til det, og det kan jo være for eksempel da ulike typer av daler. Og her kommer erosjonsformer knyttet til rennende vann. Det jo da en canyon eller et gjel øverst. Så har vi denne jordpyramiden igjen, som noe av det jeg synes aller mest fantastisk. Det en morene som inneholder, det blandet av fin sand og litt stein og sånn. Og så i en bratt li, og så vil jo da, det regner en gang iblant, og da vil jo selvfølgelig gradvis og vil den fine sanda vaskes ut. Men på grunn av at det stein i den morena, så vil den steinen ligge og beskytte den hardpakkete, fine sanda akkurat rett under steinen. Så når det skjer erosjon her, så vil det da komme til å danne seg sånne fine søyler som dette her, fordi at erosjonen skjer mellom steinene og ikke rett under steinene. For regnet treffer jo ikke den fine sanda akkurat der hvor sanda beskyttet av stein. Men så det klart at det jo ingenting vokser inne i himmelen, så når disse her har stått lenge nok, så kommer de til å bli erodert under, og da detter dem over ende. Så vi har noen sånne felter som dette her oppe i Nord-Gudbrandsdalen. Det finnes ellers i Alpene, og det finnes i Tyrkia, og det finnes veldig få steder i verden, så dette her ganske unikt egentlig. Og så sier de som har greie på det, at her hvor det aller finest, som i selv i Nord-Gudbrandsdalen, så det så lite igjen av den morena at kanskje om et par hundre år så det ikke noe mer igjen. Det på en måte ikke noe mer materiale å lage sånn av. Så dere får løpe og se mens det fortsatt mulighet. Sånn så det i hvert fall ut for noen få år siden. Det utrolig fascinerende. Og det mye som fascinerende her. Det for eksempel da landformer knyttet til kystprosesser. Her står vi inne i Torgaten, hullet i Torgaten og kikker sørover. Så har vi den utrolig kule kannesteinen utenfor Måløy. Aller nederst der. Og alt dette jo landformer. Nå har jeg bare valgt ut sånne veldig spektakulære som eksempler, men vi har jo da 100 variabler som skal kunne brukes til å beskrive alt dette her. Og en av de gruppene torvmarksformer, som da ulike hydromorfologiske myrtyper med ulike spesifikke overflatemønstre, og som da betinget av spesielle vanntilførsler kombinert med måten torva har vokst på. Så her har vi en 20-talls typer av nedbørsmyr, fine mønstre som vi kan se når vi ser på flybilder. Det jo ganske fascinerende det her også.
Ja, så alt dette her har vi beskrivelser av. Da. Det er det som er poenget. Og det kommer vi til å fortsette å ha. Så myr er ikke bare myr. Det er mye som er ganske fascinerende. Falsemyr for eksempel, som finnes noen få igjen på Dovrefjell, er i ferd med å smelte ned. Palser, det står et menneske til høyre der. Det er kjempehøye torvhauger, som da i utgangspunktet er full av iskjerne i midten, fordi at disse dannes da bare i kontinentalt klima, veldig kaldt om vinteren, lite snø, fryser det veldig kaldt, ikke sant? Så fryser det da en iskjerne inni den torvhaugen, og den iskjernen den gjør at torva den vil komme til å, altså isen tar jo større plass enn vannet, så da vil den komme til å gjøre at torvhaugen utvider seg. Men når den blir stor nok, så begynner den å sprekke opp, og så kommer da varmen inn, og så begynner det å smelte. Og klart at klimaendringene er jo ikke akkurat disse her sin beste venn. Så nå smelter det ned som bare det, og når da iskjernen blir borte, så kollapser hele greia, og så blir det da rett og slett bare en liten sjø. Så det er jo da, men foreløpig så finnes det da palser, og palser er en landform. Og palsemyr er en spesiell type av myr. Ok, kan vi fortsette til naturgitte objekter? Det vi har mulighet til å gjøre da, det er jo for eksempel at vi kan beskrive mengden av stående og liggende død ved i en skog. Det har vi jo absolutt interesse av i veldig mange sammenhenger, for det er knyttet så utrolig mye biodiversitet da, til død ved. Og denne sliden her, den har jeg skrevet for å illustrere at for å kunne gjøre ting presist, så må vi ha presise definisjoner. Og mange tenker det at ja, stående død ved, da står den tørrgran eller noe sånt nå. Og liggende død ved, ja, ok, da har denne dette, så ligger den på bakken. Men så enkelt er det selvfølgelig ikke, for når du kommer ut i skogen, så er det så mange spørsmål med en gang. Skal jeg telle med den? Skal jeg telle med den? Skal jeg telle med den? Så vi må ha masse regler da, for hva er det faktisk som skal telles med når vi skal telle eller beregne konsentrasjoner, tettheten av dødeenheter. For det første, hvor stor må den være? Ja, den skal være 10 cm i diameter i brysthøyde for å telles med. Og brysthøyde er 1,3 meter over der hvor vi ville kappet trærne. Det vil si det vi kaller for normalt stubbeavskjær. Ok, greit, det kan vi måle. Men så er det ikke alltid at disse trærne klarer å dette helt ned. Noen ganger så detter de sånn litt halvveis. Og da, hvor går grensa mellom liggende og stående? Ja, den går når det er 30 grader med horisontalplane. Da går det fra å være stående til å være liggende. Det kan vi også måle. Så da går det an å forholde seg til. Men hva skjer når det da er en gran som knekker et eller annet sted? Blir det da 2, eller blir det 1 dødeenhet? Ja, det kommer an på hvor han knekker. Hvis han knekker over brysthøydepunktet, så blir det 2. I hvert fall hvis den øverste delen har en diameter mer enn 10 cm. Knekker den under brysthøydepunktet, så står det igjen en stubbe greit, og så får vi en liggende dødeenhet, men da teller vi ikke den lavstubben, den blir bare som en annen stubbe, og stubber skal vi ikke telle med. Så her har vi også regler for alle mulige slags detaljer, og det er det vi egentlig driver med her med N1. Når vi skal lage disse variablene, så må vi beskrive dem så presist at de som bruker dette systemet, de kommer til samme resultat uansett hvem de er. Og da må vi jo ha alle disse definisjonene. Så dette er i hvert fall et liggende dødvedobjekt. Og da kan vi bruke disse variablene til å beskrive resultatet. For eksempel da av jeg husker ikke om dette var Dagmar eller Gudrun. Det var i hvert fall en storm som for 2000-tallet en eller annen gang, som føyk gjennom noen vestlandsfjorder og la mye av sånn planta granskau ganske flatt. Og da får vi mye liggende dødved som vi kan telle. Også noe stående, det var mye som knakk. Og ja, sånn gikk det da. Sånn ser det ut på nært hold. Ok, så vi kan beskrive da liggende og stående dødved i stor detalj. Vi kan skille mellom bartrær og lauvtrær og store og små, lite og mye nedbrutt og alt mulig sånt. Og alt dette her har sine definisjoner. Og vi kan da angi konsentrasjoner, altså hvor mange sånne enheter er det per arealenhet, gjerne per dekar. Og da kan vi gjøre det enten ved å telle, eller vi kan angi det på en sånn måleskala som dette her. Da, at vi sier at ok, vi er ikke så nøye på om det er 9 eller 13, men vi er sikre på at det er mellom 8 og 16. Da kaller vi det verdi 5 på den måleskalaen, den tetthetsskalaen. Så vi har da sånne standardiserte skalaer for å kunne angi sånne.
Ja, og så kan vi gjøre det samme med mange ting. Vi kan telle rotvelter for eksempel. Rotvelt viktig for artsmangfoldet, for det åpner jo da en nisje for kolonisering. Vi kan angi mengde av gamle trær. Denne furua her ikke så veldig stor. Den kanskje 10-12 meter høy. Den i Drangedal i Telemark. Og her det et område som jeg har drevet vegetasjonsovervåking i lange år. Og der fikk jeg spørsmål fra grunneieren. Hvor gammel denne furua? Og jeg har vært der hvert år nå i mange, mange år og gjort mine ting. Så jeg sa det at ok, hvis du som grunneier sier at jeg skal få lov å bore i den furua for å finne ut hvor gammel han så kan jeg gjøre det. Men det trengs altså grunneierens tillatelse for å gjøre det. Så jeg gjorde det og fant ut at den 650 år. Det jo ikke så godt å se, men når den får et sånt snårt utseende, masse knorter på stammen, greiner først langt oppe, akkurat da vet vi at vi har med en gammel furu å gjøre. Men den tilfredsstiller da kravet til å være en gammel furu, og her har vi da ulike nedre grenser for alder for at noe skal kunne kalles gammelt tre. Det nemlig også en variabel, og her definisjonen av de. Og så har vi mange forskjellige typer av trær med spesielle livsmedier. Vi har et trær med brannspor, vi har trær med hengelav på, vi har trær med hulrom. Men for å være et hult tre, så må hulrommet tilfredsstille en definisjon. Og det at den må ha en indre diameter på mer enn 5 cm, og det må være sånn rødmål, tremål nede i bånden av det hulrommet og sånn. Det holder ikke bare at det en grein som har falt av, så det et lite råtehull i stammen. Det tilfredsstiller ikke kravet. For hvis vi skal telle trær med hule lauvtrær, så må vi ha en definisjon av hva et hult lauvtre sånn det da. Systemet poenget med å si alt dette jo ikke at noen skal huske dette, men det å skjønne at N igjen en haug med definisjoner som operasjonalisert gjennom variabler som kan brukes til å beskrive det noen har interesse av å beskrive. Og rikbarkstrær og i det hele tatt, sprekkebark og mange ting. Og så har vi også en del som ting som vi kanskje egentlig ikke så veldig glad i å finne. Men noe av det liker vi, og noe liker vi ikke. Det heter menneskeskapte objekter. Og her kan vi da beskrive absolutt alt mulig rart. Og i N1.2 så har vi tatt inn variabelsett som i sånne slags typesystemer eller noe sånt som andre sektorer har ansvar for. For eksempel da Kulturminneetaten, Riksantikvarens Askeladden-system for å beskrive kulturminner. Det har vi tatt inn som variabler igjen. Og Sefrak, som et register over gamle bygninger, og arealbrukskategorier som brukes i offentlig kartverk og alt mulig sånn, ligger inne som variabler i N1-systemet. Om det en god idé eller ikke kan diskuteres, men sånn det nå i hvert fall. Så vi kan da bruke variabelen for bergkunst til å beskrive at du da har helleristninger her. Dette jo fra dette hjemmeluft. Ja, nå skal jeg ikke ta den samiske, for den kan jeg ikke ordentlig, det navnet, men det området utenfor Alta som har alle disse helt fantastiske helleristningene. Stavkirker hører til kirke, registrert i Sefrak-registeret. Og så har vi lagt inn et par variabler for egenregning, og det da stor og liten løs gjenstand for å kunne beskrive søppel, rett og slett, og det må vi også kunne. Så da har vi definisjoner av hva som skal til for at den skal være stor, da, og hva som skal til for at den skal være liten. Hvis noen inventerer et område, så kan det jo være interessant å vite at her ligger det et bilvrak, eller 5 utrangerte vaskemaskiner, eller et eller annet sånt, som det gjorde der nederst der. Tilstandsvariasjon, det jo da 16 variabler som igjen delt i mange variabler til å kunne beskrive da alt som har med jordbruk å gjøre, alt som har med skogbruk å gjøre og alt mulig sånt, og hva slags type hogst det Ja, jeg har tatt eksempler her fra jordbruk, bruken av jord, måten jordbruk drives på. Og her har vi da variabler for omtrent alt mulig rart, og det for eksempel da brenning, som man gjør i Kystlyngeia. Kan man beskrive hvordan brannregimet vi kan beskrive her lyngbrenning, og vi kan beskrive beitetrykket, vi kan en variabel her med 6 trinn, vi kan beskrive da hvor stor effekt det da av denne utmarksbeitingen på artssammensetningen. Vi kan beskrive om det overbeite, sånn som i denne hestepaddocken her, hvor det knapt nok finnes et grønt strå, det finnes kanskje noen greier inne i krattet bak der.
Men her har du da tatt og tråkket i filler absolutt allting. Da får vi si det overveit. Høsting av tresjikter. Vi kan beskrive da at vi har stubbelauvete trær, og vi har styvingstrær. Vi kan beskrive slåtteintensiteten. Vi kan beskrive alt mulig rart, og til slutt så har vi noen variabler for å beskrive terrengform og vertikal struktur. Det liksom avslutt.